veldig glad for å ha dere her i dag. Og vi skal ordne en drømmedag for dere. Jeg tror det er for hele laget ganske stort å få møte spillere fra Spania spesielt, da. Og ikke bare fra hjembyen. Vi har masse vi skal gjøre. Dette kommer til å bli kjempegøy. Nei, det er jo stas for oss å komme og få se at det er så mange som er interessert i oss og få se denne kampen. Det å snakke med og få motiverte jenter som satser fotball og ser opp til oss. Hvor ofte trener dere? Det krever mye trening. Veldig viktig at dere har det artig på veien. Både fellesøkte og egentrening, og det å sette seg mål på veien er viktig. Ja, da begynner man jo å drømme, men jeg tror liksom fra jeg var liten har man jo drømt om å spille på landslag og sånt. Mot, ja. Det handler jo om det vi holder på med i dag. Det handler om drømmer. Det handler om at vi kan få til det vi egentlig vil, bare vi legger litt ekstra arbeid ned igjen, og vi ser fremover og har troen på å se.